Nå har vi jo bodd her i over 20 år, men vi har enda ikke sjekket hva som er under her. Er det en gullgruve, tror du? Jeg tror det er. Skal vi grave opp og se da, hva som er der? Jeg tror vi må. Skulle vi hatt en silebår å legge stein i, eller skal vi bare legge det på siden? Vi legger det bare på siden så lenge. Hva gjør vi det? Jeg synes jeg begynner å regne nå, ja. Ja, jeg tror det. Det er litt dumt. Ja. Det er noe med gamle steder. De gir ikke fra seg alle svarene med en gang. Du kan gå der i årevis, tro at du kjenner hvert eneste hjørne. Men så ligger det noe der likevel, rett under føttene dine. Stille og glemt. Det er det, Håvard. Kutt ut da! Det er ikke det. Det der er ikke greit. Det er like moro hver gang. Nei, her er det en samling med solsikkefrø, eller? Ja, det er det. Det er mus som har kost seg, da. Nå er det mus. Du kan ikke si sånn. Uff, for meg. Jeg ser her, hva til vi begynte å spire. Ja. Her på Lindalandet har vi 2 kumlokk i hagen. 2 lokk som egentlig ikke sier noen ting, men vi vet at det ene, det er en brønn. Man tror hva er å putte kumlokket her? Og en brønn, det er ikke bare et hull i bakken, det er et spor etter liv. Gravd for hånd, meter for meter, gjennom jord og stein, og ofte flere meter ned. Helt til man traff noe som ikke synes på overflaten. Vann. Ja, det finner jeg en sånn krok å dra i. Det må jo være oppe et sted, den går jo helt ut hit til den. Jeg mente jeg så kroken der, ja. Nei, ja, der var den. Kanskje det er et gammelt tilfluktsrom? Det hadde vært fint nå i disse urolige tider. Ja, det passer bra. Men hva er beste måten å få vekk? Du som er slik hagemenneske. Egentlig litt godt å få vekk den heven der. Den har irritert meg lenge. Hva er det for røtter? Det er disse... Der vet jeg ikke hva det heter for noe. Vi kan sikkert ta et sånt bilde når den begynner å spire og sånn, og finne det ut, men det hadde vært interessant om noen visste hva det het. For det er en type staude som kommer igjen og igjen, som er litt sånn dekkstaude. For de blomstrer om sommeren. Er det en sånn blå-lilla... Jeg husker ikke, for det er et helt år siden det var sommer sist. Og da har jeg glemt det. Tenk deg det øyeblikket. Når de som gravde her sto der nede i mørket, og plutselig så det sive inn. Kaldt, klart, levende vann. Det var fint å ha deg. Da vi får passe godt på den. Det kan jo bli verdifullt en dag. Ja, dette er nok en jobb for Krafsa. Ja, det tror jeg. Men vi får jo grave oss ned også, tror jeg. Det var voldsomt tykkelse på det kumlokket der. Ja, dette var da veldig svært. Kan det bare være en sånn dreneringskum? Ja, det kan det jo være. Det kan også være en gravplass for tidligere beboere. Det vet jo ikke vi. Nei. Det hadde vært trist. Det hadde vært trist. Da skulle du i hvert fall fått en litt finere minnestein i så fall. Det var ikke bare en brønn lenger. Det er jeg enig i. Det var forskjellen på å klare seg, eller ikke. Det måtte vi gjøre dette på. Har vi ikke en sånn kantspade? For vannet måtte opp hver dag. I kulda, i mørket, bøtte for bøtte. Det var jo mye lurere. Den bøyer seg jo med en gang. Og selv om vi i dag bare skrur på en kran, så ligger de fortsatt der. Ja, disse gamle brønnene. Har du måttet litt gitt den der? Noen er glemt, noen er fylt igjen,
Og noen, ja, de er bare dekket til. Sånn som her. Så må vi løsne hånda. I en gammel brønn så ble veggene ofte murt opp med stein. Noen ganger så brukte de også tømmer, og i senere tid betongringer. Dette ble bygget for å vare, og det gjør de. For mange av disse brønnene står jo fortsatt, 100 år senere. Der var det en meitemark. Han kan få bo oppi her. Lag et lite hull til han. Kan du bo. Sånn. Så må han få på dyn igjen, så han ikke blir kald. Men det er ikke den vi kjenner som er mest spennende her. For siden av ligger det et lokk til. Og det lokket har vi aldri åpnet. Oi, et armeringsjern til. Hva... Jeg lurer på hva liksom... Hva har vært planen med disse her? Det vet ikke vi. Og de vi kunne spøte i er døde. Er det tilfeldig, eller har det liksom hatt en funksjon, lurer jeg på? Så hva ødelegger vi nå? Hæ? Ingen av oss vet hva som er der. Ikke hvor dypt det er, ikke om det er vann, ikke om det i det hele tatt er en brønn. Og sånn rosa, fin farge på de røttene her. Jeg fikk liksom litt lyst på sånn Isabella jordbæris. Ja, det gjorde du. Ja. Da er det flaks vi har det i fryseren. Det var et insekt. Oi, det var jord. Kanskje det er en reservebrønn. For det var ikke helt uvanlig før. Man kunne ikke risikere å stå uten vann. Der var det en mark til også. Ja visst. Det var jo god jord oppi her da. Veldig størrelse på det kumlokket der. Eller kanskje er det et forsøk som ble forlatt? Et hull som aldri nådde helt ned? Eller det kan være noe helt annet. Da var det en del plast. Hadde vi gjort dette her hvis vi hadde visst hvor mye jobb det var? Nei, hadde ikke det. Jo, jeg tror det. Hadde vi det? Ja, vi er for nysgjerrige til å ikke gjort det. Denne rota her, er det til en brennesle, tror du? Ja, det tror jeg jammen meg. Ja. Det er jo bare rot med den da. Skal jeg ta litt? Ja, snart kan du det. Bare jeg blir ferdig først. Sånn. Da kan du få lov å krafse deg ned hvis du har lyst. Til under toppringen. Ja, sånn at vi slipper å få så masse dritt nedi der. Ja. For det er det som er med gamle småbruk. De gir ikke fra seg alle svarene med en gang. Tiden gjør noe med steder. Den legger lag over lag. År, 10 år og generasjoner. Men gamle brønner kan også være farlige. Ikke bare fordi de er dype, men fordi lufta der nede kan være annerledes. Det er lite oksygen. Det kan også være gasser du ikke merker. Og disse veggene, som har stått i generasjoner, kan også gi etter. Så dette er ikke bare nysgjerrighet, det er også respekt. Det begynte å knake i krafsa, så jeg tenkte det var greit å ikke tøye grensene, men for det hadde den vel knekt. Og det er litt dumt. Det er vel den siste vi har igjen, er det ikke? Men likevel, det er noe med det øyeblikket. Av nummer 10. Når du tar i et gammelt lokk, som kanskje ikke har vært rørt på flere tiår. Det kan jo hende det er såpass... Altså, den kanten under lokket er såpass tjukk at det ikke detter så lett Nei, ned. kanskje. Kanskje.
Det som hadde vært fint, det var jo om det var såpass mye vann oppi her at vi kan legge vann inn i huset. Så i dag skal vi gjøre nettopp det. Vi skal åpne det lokket vi aldri har åpnet før, og finne ut én ting. Det er noen høner som har veldig lyst til å ha ut. Det var veldig til masing på dem nå. De kommer jo gjøtte ut av kummet der, da. Skal vi se her, ja. Ja, det er den brennesla, det. Den er jo den verste av alle. Unntatt den der stygge palmegreiene, da, som jeg ikke husker navnet på i farta. Parkslekne heter det. Slekne. Slekne. Slegekne. Parkslekne. Ja, jeg kaller dem palmer, jeg. Vi kan sette en liten merkelapp her på videoen, så du husker det. Så neste gang du er i tvil, så kan du bare gå og se på videoen. Ja, det var veldig lurt, da. Hva skjuler seg under bakken her? Vi kan jo prøve å løfte den opp. Jeg vet ikke. Hva tenker du? Skal vi ha et løftehjelpemiddel, eller? Jeg vet ikke hva det skal være, men... Kan du ringe hjelpemiddelsentralen? Kanskje de har noe? Det var veldig lurt. Nei, kanskje ikke sånn hjelp de har. Det er ikke sikkert han er sånn kjempetung, da. Det er ikke sikkert. Men hvis jeg står her og prøver å løfte, ja, da blir det tungt. Da blir det tungt. Så da må jeg stå et annet sted. Og i dag skal vi finne ut én ting. Skal du stå der, ja? Ja, det var lurt. Nei, det blir like tungt, det. Nei, det var en snegle. Nei, den er død, den. Vi prøver å nappe det opp, og så bare se hvordan det ser ut oppi der. Hva skjuler seg under kumlokket her på Lindalandet? Nei, vi må ikke ha traktor. Så la oss se. Oi, jeg er bare litt skeptisk til å ta den vekk, for jeg vet ikke hva som er under. Nei. Vi skal jo ha den på plass igjen nå. Og nå har vi allerede flyttet litt på den. Ja. Så hva tenker du? Vi må jo se hva som er inni der. Nedi der. Nå sitter jeg fast. Jeg skal hjelpe deg. Jeg trenger bare... Skal vi se, 1, 2, 3. Oi. Jeg tør ikke å ta hendene under når du løfter på den. Tør du ikke det? Nei. Hva er du redd for? At du mister den. At jeg klemmer fingrene dine. Og så viser det seg Det var jo ingenting. at det er ikke en brønn. Det var ingenting oppi deg! Hvorfor i all verden ligger der da? Det var bortkastet jobb. Ikke en hemmelig vannkilde. Ikke noe mystisk i det hele tatt. Det var trist. Vi trengte vann. Hva i all verden? Bare jord. Helt vanlig norsk Det er småbruksjord. faktisk... Nå står vannspruten. Så da vet vi det. Her er det jo bare sand her. Men da er det sikkert noen dreneringsgreier. Oi, hva er det? Ja, den kanskje en sånn kanskje den skal bli en sommerfugl? Nei, det er ikke en sånn en. Den der vil vi ikke ha. Hva er det vi ikke vil ha? De der oransje her. De tar livet av plantene våre. Men ta hjelp han der da. Du. Det var fullstendig bortkastet jobb. Og vi som var redde for jord oppi der også. Hadde vi ikke trengt å bekymre oss over i det hele tatt. Ikke trengt å bekymre oss for noen ting mer. Men hvis noen vet da, hvorfor man har en sånn kum som ikke er til noen ting. Vi har altså brukt tid på å åpne et hull med enda mer hull i, eller jord i. Men det er kanskje litt sånn det er. Er det dette man kaller for lurekum? Ja. Man har jo både lugemus og lugekom. Men jeg vet ikke om det er samme lugingen. Det vet ikke jeg. Skal vi slippe da? Ja, ikke få på tærne din da. Ja, det kan jeg. På gamle småbruk finner du ikke alltid skatter. Det var fullstendig unødvendig. Men det vi kunne gjøre var kanskje å sette et skilt på den, Ja. hvor det står vann her, Og så lure de som kommer etter oss i stedet. så vi kan ha den andre bønnen i fred. Noen ganger finner du bare mer jord. Men nå vet vi i hvert fall én ting. Aha. At dette lokket, det trenger vi ikke lure mer på. Men da kanskje vi skal gjøre det vi skulle da, eller?
Ja, men nå har vi brukt så mye tid på dette, så nå er vi jo kjempesultne og Det er helt riktig. fyser. For planen vår nå er jo egentlig å flytte disse her grønnsakskassene. Her. Ut i grønnsakshagen der. Og ikke nok med det, men vi er jo også heller ikke helt ferdig med disse hyggelbeddene. Tomatdrivhuset har vi flyttet ut her, for det sto jo tidligere inne i hønsegården, bak hønsehuset. Og så begynner det å regne. Og siden vi skal lage til en litt stor grønnsakshage ute på jordet, så skal vi flytte tomatene også ut der. Så det er jo planen i dag. Men så endte du med dette her da, kaoset her. Fritt for ikke å rydde opp. Jeg skal hjelpe henne å rydde opp, altså. Jeg bare tuller. Jeg var jo veldig gira selv da på hva som var under der. Og så var det ingenting. Det var jo kjempekjedelig. Men han kan få lov å tro at han skal gjøre det alene. Bare en liten stund. Ja, skulle du rydde det opp, sa du? Jeg kan gjøre det en dag. Du kan gjøre det en dag? Ja, og jeg har tatt bort. Og ja, da var det ikke noe gøy, for nå skal jeg bare lure deg til å tro at du skulle måtte rydde det alene. Jeg sa liksom her at jeg bare tullet da, at jeg skulle hjelpe deg, men når du skal bruke traktoren, Så er man aldri alene. da kan du kanskje gjøre det selv. Da kan jeg gjøre det selv. Sånn er det ved oss. Det vi ikke gjør sammen, det gjør vi selv. Ja, Eller traktor. eller traktoren. Men vi må jo pløye opp her. Her må det pløyes. Og det må vi gjøre før vi flytter. Men nå begynner det å regne. Nå begynner det å regne. Jeg kommer inn her med plogen selv om vi setter opp gjerdet. Så vi kan bare gjøre det. Og der skal drivhuset stå til tomatplantene. Det ser ut som er litt høyt i front. Ja, men vi vatret det i fjor. Ja. Men Det var mye, litt stort. mye kan ha skjedd i løpet av vinteren. Som det ofte gjør her på Lindalandet. Det er helt sant. Det er noe magisk som skjer om vinteren. Det har vi aldri egentlig... Det bare dukker opp ting her, og ting blir skjevt. Og Det gjør det. selv om vi skulle tro at det ikke var tæla der. Og Det er det også. det er det overalt. Overalt er det. Vi har jo tele her helt til langt ut i august, vi. Og det, og Pippi var fornøyd med ny mat. De fikk ny type fuglemat nå. Det er viktig å tilføye et eller annet. Kanskje bare en tom mage, men et eller annet hadde truffet. Nå begynner det å regne, Så er vi går inn. og hundeteppene henger ute. Det er ikke sånn stor fare at de blir våte. Og så må vi rydde her. Det er ganske stor fare for at de blir våte hvis det regner. Ja, men det er ikke noe fare. Det er ikke noe... Det Går gjør... i stykker. Så med dette så sier vi tusen takk for at du så på. Og vi blir alltid glad for en tommel opp. Og hvis du liker det du ser, så abonner. Og da håper jeg at vi ses i neste video. Takk for nå!